sundagsskolan i Sørveie. Jeg börjar vi hørte dit sangen nu det høgtøy, og som du så har vi nekva fitta jetter, unga damer vi er hjelpåken her i det. At det var de eldste jetterne i Batnakøren i Sørveie, og så var det nekre eldre jetter som synger vi i køren Harmony. Av skrånene i det var nekve sanger, bare felasanger og framførsler, og jeg vågner av bøttene i heima for å synge vel vidt av det sanger som de doa. Vi får eisne synge jølevangeliet framførst. Høyas korona har stora avskan og 2021, så har det etnastokken haft nekva gode løter og tiltak sammen. Og det slapp at det eisne synge nekra myndir fra. Sett at det kommer vel til rattes, njøt så løtna sammen vi okkom, og så vågner jeg at det kommer rattan jola hordån i Leo. So we are wrapped up in blankets by the fire tonight. The lights are shining brightly on the trees outside. I look up at a starlit sky and I wonder what it's like to celebrate Christmas on the other side. Man, I am truly blessed. I wish that you could feel the same. So I send you this greeting in Jesus' name. Merry Christmas, everyone around the world. Bells are ringing, angels singing everywhere you turn. Glory to the newborn King and peace on earth.
Jólevangeliet. Det Lukas 2, og manuskriptet som vi tar i det nesten beinleis ur til Nudja Sottmala. Ta Augustus var keisare, ta vilte han fegen vite hvordan folk var i sin rujtje. Og tog vilte han at alt skulle færa til sina heimbygd, her det var atta ifra, for at vi oppskrivet i mantel. Josef og Maria fører tog til Betlehems, her var det atta ifra. Detta var en lång färd, och Maria, som kött skulle eia barn, var äggveliga mo. Ta dig endeliga kom till Betlehem, ta fann och dig ångastene att sova. De gingo forbo i flere gistingarhus, de bänka och på, kloss. Og så Maria var med. Men så enastane, her kunne de slippe at sova, men i fjøsen. Josef og Maria, de var glede, tog det var bedre enn å sova ute. Hoksa der, og barnet ble født ute. Maria, hon fødde barnet i hesa nottena og i fjøsen. Hon reiva i det og leida i en kropp. En kropp som eisne døyren hadde eti ur. Tatt ved bygdena var det nøkre girer, som vissa sån og nottena søvd og ansa og segesønnen lot i marskene. Rottliga, då skarna bjärst ljus her. Og en angel fra gode stod for man fyret henne. Her var det ekveliga bänkner. Men angelen sier, reist ikke, tog jeg kom det vi gå om togindom, så for å glede alt følge. Og i det har de finnet en frelsere, som Jesus Kristus. Han født i Betlehem. De skulle kjenne han og tog at han ligger battla og i en kropp. Og i så må løten være en fjølt av enkler nær. Og der sjunko. Kom og vita. Hur spør til at du sier det i okken? Du vet det bare noen hyre. Jeg skiljer ikke. Cool at vi får det første. Kom i sted.
skunda seg av sted. Og der funnet Marie og Josef og barnet som var i sjokkene, akkurat så som angelen hadde sagt henne så. Her var det ekvelige greier, og der får å fortelle om alt det som er opplevd for Marie og Josef. Maria, hun lurte vel etter, og hun leser alt som han skjøtt på vel i Jema. Hun hugsa i nekron til som tar fortalt opp, og hva det er jeg tog, og hun gømte det alt og hjertet seg. Ta en møte var fjerde, og det er vært sammen med dem. Ta for hyren deres sted etter ut av marskene, ansa seg innom. Her sångo og der takka og gode for det som her høtt å oppleve begge seg og hørst. Trutjar sundagsglassanger sammen, og vi tar valgt trutjar som vi vet at flest ødelbøtten doa, og som har tekn vi som åkken damer ordentlig vel eisne. Så reiser vi kan endelig opp her som det er i stoven i heima, eller hva det nå er, og stemmer vi ui og gjør tekn vi sammen med oss. Jesus, beste din urbana. Jesus, beste din urbana. Jesus, beste din urbana.
ikke hvordan tid hava den, men ødlom før han kom i jólahur, at han har seg velsigna og løtna vi det har sammen her i kvöld. Vi er så takksom for det omstøv vi har her i husen av virkemitteln bøttene. Og så takksom for alle foreldre som stola som en bøttene og jeg kom og være vi. Men største tøtjene skal Jesus eie, for han lett seg tøv og gjenta heim. Og vi tog kunne holde jul sammen. Til enda svære vi det be at jeg var sammen. Og så er bare etter til okken her fra sundagsskolen at innskje til kun ødlom en gledelig jul og herrens sikning i kommande år. Det var to som ersta himmel, heilat være navnet tøy, kom i rujtje tøy, være vilje tøy, som av himmel så av jord. Gjøv okken i det okkara daglige brei, fire gjøv okken synder okkara, så som vi eisne fire gjøv av taimon og imod i okken synda. Lei okkon ikkje i frestingar, men frels okkon fra du ytla. Du ja tutt er rujtje, valde og heiren, atlar ever. Amen. Så er bare etter at syndja gledelig jul saman, og sånn.